den er penere da. Kilos, over kilo nå. Hold meg litt her. Ja, fy faen, den er pen. Den var seg. Jeg holder den selv, eller? Ja, den er klar. Den er ikke helt klar enda. Nei. Det er en ordentlig pen fisk, ja. Fy faen, den er fin, da. Bare kilo, da, kanskje. Håven tar den ikke veldig tid. Hva sier du? Man så håven tar den ikke veldig tid. Nei. Herlig. Å, fy faen, en fin fisk da. Nydelig! Herlig, altså! Blank og fin. Ja, blank og fin. Sånn, ja. Reke. Han helt stille når han tok. Ja. Kjente som hun satt på sitt tang. Tvista bare, eller? Hæ? Tvista du bare, eller? Ja. Over kiloen i hvert fall. 1,6. 1,6, ja. Ja, det er nydelig. Jeg synes den er litt tynn. Er den ikke det? Han så litt tynn, vet du. Han var litt tynn da jeg tok i sted. Jo, han er tynn, altså. Han er det. Han er lang. Ja. For den skulle jo vært over 2. Ja, ja, ja. Absolutt.